Vi har alle opplevd å få rare DMs, og jo flere følgere man får, jo rarere blir de ofte, og jo mer kjemper de om oppmerksomheten. Og oppmerksomhet, det skal de få når jeg og Pianosen inviterer Norges mest spennende artister og graver oss ned i inboxen deres. Dette er Inbox Duke & Box! Dagens gjest er Ylva. Hun ble først lagt merke til i 2016 gjennom programmet The Stream, hvor hun vant både andreplass og kontrakt med Universal Music. 20-åringen er kanskje mest kjent gjennom sin uforglemmelige cover av Hakims Urettferdig, og har samarbeidet med alt fra Unge Ferrari til Disney, og i dag skal vi samarbeide og smelle ut noen superhits. Du har, Ylva, tatt med deg masse snacks, og det liker jeg. Vi skal nå ta og lage låter på det du skulle ha på mobilen din. Du har din mobil, og så får jeg opp skjermen din her på en liten sånn her monitor. Og da er vi liksom synka. Og her har du dratt opp, Eia. Skal vi se. Rånemiljøet rundt Norge og Sverige. Oh yeah. Å, fy fader, du smeller! Håper det er noen som vil bli med i grupper og vise at dere liker fiskeland i Norge. Så her er det litt sånn Norge. Ja, patriotisk. Jeg liker at denne personen da først har spurt «Har du det bra?» smilefjes. Ingen svar. Og da kjører vi rett på rånemiljøet rundt Norge og Sverige. Det er det Rådebank 3 vi leker med oss her nå? Jeg tror vi skal lage vignetten til Rådebank 3. Råning og tuter og potter og brokk, det er Oscar i Donald, og da blir det ståk. Ja, er det potensial? Norge, litt av et fiskeland. Vi råner og tuter og bråker. Bli med alle mann. Okay. Ja, men det er fint. Norge, litt av fiskeland. Norge. Litt av et fiskeland. Vi tuter og kjører og bråker. Kom, bli med alle mann. Åh, vi råner mellom Norge og Sverige. Ja, du vet hva som skjer når vi kommer. Bli med over grensa, vi skal tute og bråke hele dagen. Tute og bråke hele dagen. I fiskelandet Norge. Å Gud. En Volvo 240 og en Mercedes-Benz. Bli med ned på torget, let's be friends. Et eller annet sånt. Ja. Let's be friends. Okay. Gud, det er så dårlig! Jeg elsker det! Vi er flinke! Fiksen er dårlig! Ok. 2, og 1, 2, 3. Fiskelandet Norge, nå skal vi dra. Vi møtes ned på torget, der har vi det bra. Volvo 240 og Mercedes-Benz. Bli med. Let's be friends. Fiskelandet Norge. Fiskelandet Norge. Tusen takk, det var Kristines P3-festival og Fiskelandet Norge, Ylva, for en cover! Takk. Her er Ylva... Åh, Ylva Bebe. Og dette er en litt lengre samtale, ja, så her kan vi hente litt. Er dere i en gruppe-chat her? Her har de lavet en gruppe. Ok. Ja. Ja. Hei, Ylva. Jeg er en 18 år spiller som spiller for IK Start og fan av deg. Skal debutere med debutrappen... som snart kommer ut, og når du hører den, så blir du forelsket. Just saying. Og den der tunga etter forelsket, den sliter jeg litt med, altså. Det er godt. Og så spør de om jeg kan komme og støtte dem. De kan fikse billett, men ikke ta med en venninne. Og så har han bedt deg inn i en gruppe. Ylva Baby. Ylva Baby, det er jo klart at bare du. Hvilket landskap er vi her da? Er det... litt kjappere. Litt kjappere. Noe sånt? Åh,
Hei, Ylva. Jeg skal debutere med debutrappen min. Ja. Den kommer ut snart. Og når du hører den, blir du forelsket. Skal vi på landshandling denne uka? Ja, men Ylva kan komme og støtte oss. Støtte oss. For deg, Nikki, ta med venninna di. Og så kommer refrenget bare du. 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 Kan du lage en sånn rap? Jeg så deg på gata i går. Ja, ta med den. Jeg så deg på gata i går. På gata, på gata. Hadde noen digge lår. Da blir det billig. Det er rappen din. Ja, det er jo mer. Har dessverre ikke så mange bilder av meg selv. Så, ja. Har dessverre ikke så mange bilder av meg selv. Så du kan gjerne adde meg på Snap. Jeg heter... Så har vi en god start. Bor i Kristiansand. Så vi kan ofte treffes. Bildet sier mer enn tusen ord. Åh, kom til pappa, Ylva. Og nå flybilletter til LA. Baby, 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 baby. Baby, bare du. Bare du. Yes. Åh, det er nydelig! Men det er jo skikkelig fin låt! Bare du kunne selvfølgelig jobba litt med rappen! Men det tar jeg full, og neste gang så får vi en katastrofe! Ja. Oh yes! Hvor mange damer hadde du hvor du var tatt? Nei, men det må bli noe sånn! Du er så flink, Ylva, til å bare... Åh, thank you! Ja, men det er veldig deilig å spille ball med deg, for det går jo bare, det er ikke noe problem, liksom. Så jeg har fått en til? Ja. Copyright. Copyright Instagram. The rules have been violated. Vi tar medias lies. Ja, vi tar, gjør det. Hello. Her kommer. Hello. Instagram security team. Dear Anthony edition. Hello. It looks like... Your account has been taken over by someone else. If you entered your information on a site to increase your follower, this is against our community guidelines. Please verify your account. Otherwise, your account will be closed within 24 hours. In this process, we may ask you some questions to understand that this account belongs to you. Thank you for your understanding, Anthony. Adele skulle vært stolt. Hun burde vært stolt, jeg må si. Det kommer til å bli. Når jeg hører dette, nå sender jeg til deg i morgen, Adele. Så bare sitte klar. Jeg har en fin liten krangel med lillesøstra mi. Ja. Eller ikke krangel, men... Men det er Aurora, lillesøstra di. Ei! Det er der buksene mine... Hun selger noen bukser på Thais. Og så sier jeg, det er mine bukser. Hvorfor selger du mine bukser på Thais? Så sier hun, nei, de er mine. Så sier jeg, nei, er du sikker? Så sier hun, ja. Så spør jeg om det er et stort hull i rumpa. Ja. Fordi hvis det, så er de mine. Ja. Så sier hun, nei.
Så sier jeg, ja vel. Så sier hun, tenkte meg det. Og det er det som svir. Ja. Hun skal liksom ta igjen da. Ja, okay. Tenkte meg det. Vi prøver igjen. Vi jasser den opp. Mine blood jeans. Mine blood jeans. Hvis det er refrenget da, et eller annet my blue jeans. Et eller annet sånt. Jeans. Ah, Egil! Jazz piano! Ey, var det der buksa mi forsvant? Nei, de er mine. Jeg fikk de av Toralf. Dine er hos bestemor. Sikker, de ser prikkelike ut. Ja, 100%. Er det et stort hull i rumpa som er lappa igjen? For da er de mine. Bestemor har dine bukser. Bare spør hun. Ja, ok! Tenkte meg det, ja, ok! Jeg tenkte meg det. My blue jeans have disappeared. Have disappeared. Have disappeared. My blue jeans. Thank you. My blue jeans featuring Eva Fitzgerald. Fitzgerald. Jeg fant et bilde. Ja. Mathilde og en fyr. Så det. Hva er historien bak dette? Okay, Mathilde er kusina mi. Okay. Og han er en fyr. Vet du hvem han er? Nei. Du aner ikke. Det er bare en fyr. Det er bare en fyr. Nei, hvor er det? Volleyball? Er det festival? Det er Palmesus. For vi var på, ja, det er på en festival. Palmesus. Palmesus! Hvorfor tok du bildet? Fordi hun bare sto og poset, og så bare kom den fyren og bare gjorde sånn. Og så går han for død! Han gjorde sånn. Død. Og så bare sier han, kan du ta et bilde? Og så sier jeg, ok! Så tar jeg et bilde av de. Hvis det er Mathilde og en fyr på stranda. Men hva faen er vel han da, Mathilde og en fyr? Hvem faen er vel han da? Vent litt, jeg husker det en gøy kommentar. Mathilde og en fyr, fyren er pappaen min. Mathilde og en fyr, fyren er pappaen min. Og da. Mathilde og en fyr på stranden. Hvem faen er vel han? Hvem faen er vel han da? Mathilde og en fyr på stranden. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Mathilde og en fyr. Stranda, som ringer på stranda. Handa. Manda. Vi kan synge Mathilde og en fyr litt sånn stille. Og så kommer vi på uten, og så synger vi det litt høyt. Okay. Vil du starte? Du kan starte. Ja. Mathilde og en fyr på stranda. Men faen er vel handa. Mathilde og en fyr på stranda. På tærene i sanda. Mathilde og en fyr på stranda. Hvem faen er vel han da? Mathilde og en fyr på stranda. Med tærene i sanda. Men fyren er jo pappaen min. Han er fyren er jo pappaen min. Men fyren er jo pappaen min. Han er fyren er jo pappaen min. Oi da! Han fyren er pappaen min. Han fyren er pappaen min. Fyren er jo pappaen min. Mathilde og en fyr på stranda. Hvem faen er vel han da, Mathilde og en fyr på stranda? På stranda. Mathilde og en fyr på stranda. Hvem faen er vel han da, Mathilde og en fyr på stranda? Fyren er jo pappaen min. Mathilde og en fyr på stranda! Hvem faen er min hand da? Det er en deilig låt da! Kom ikke her Sony Music
eller hvem? Kom ikke her noen og si at dette ikke er en hit. Mathilde og en fyr. Herregud, high five! Tusen takk, Ylva, for at du kunne komme. Jo, bare hyggelig. Det var skikkelig hyggelig. Ja, var det ikke det? Herlighet. Det var Inbox Jukebox for denne gang. Hvem dere vil se neste gang, det kan dere skrive i kommentarfeltet under, så kanskje vi får den personen på andre siden av monteret, og så snakkes vi senere. Ja. Mathilde og en fyr er på stranda. Hva faen er behandlet? Mathilde og en fyr på stranda.